sale. Og julematen deres, det er... Faen, det vet jeg. Julematen deres, det er en stor potet. Nei, det er ikke. Det er det bestemor har gynget på. Hvem med ost? Julematen deres, det er en ost. Nei, det spiller ikke. Men altså, helvete, jeg vet dette her. Kom igjen, hva spiser du på julaften? Pizza og rostekale. Kold spaghetti direkte fra boksen. Hermetisk epleflesk. Er du seriøs? Ja. Er det det du spiser på julaften? Ja. Det er i hvert fall ikke det de synger om i musevisa. Helvete, jeg vet dette her. Jernteppe. Julesang jernteppe er det verste jeg vet. Forsøk å lukke øynene. Funker ikke. Hvem en drink? Jeg drikker kun for å glemme. Helvete, jeg vet dette her. Hvem er sex? Altså, med deg? Ja. Sex fungerer alltid når jeg sitter fast. Det frigir endorfiner og får hjernen til å slappe av. Og husk bedre. Tenker du her, eller nå, eller her og nå, eller hva? Fett. Ja.